Da skal vi ta oss og lage Tangens Tape Caddies. Da bruker vi en krok som heter Hayabusa 384-36E. Den er da kurva, som dere ser. Og den er meget god til den fluga vi skal lage nå. For nå skal jeg bruke en forlenget bakropp, som gjør at kroken kommer lett inn i kjeften på fisken, og man merker ikke noe motstand. Til bakroppen, eller selve kroppen, så bruker vi da Ultra Genille. Det er altså et produkt som dette her. Det er ikke vanlig genille. Men det er et veldig fint produkt som er kommet i siste 15-20 år, tror jeg. Og jeg så det for ikke noe særlig før da. Tar lighteren, varmer bare sånn veldig forsiktig bortpå for å tapere da bakroppen på en fin måte. Så tar vi saksa, klipper av en passe bunt eller lengde for å legge da inn på kroppen. La trådholderen spinne mot klokka, for da legger tråden seg innover materialet uten problem. Skal vi se, det var litt der. Sånn, som dere ser nå, så ser jeg en fin kurving på bakkroppen, sånn som vårflykroppen ser ut i virkeligheten. Oi. Her er jeg jo nyttårsaften på en gang. Som dere ser, så er den kroppen da bøylig, og når den blir våt, så blir den enda mer bøylig. Så skal vi legge inn noen snadder. Da bruker vi rapphøne. Litt langhåret rapphønehackel. For bakbeina på vårfløa er ganske lange. Så fjerner vi det loddene som ikke kan brukes til så forbanna mye. Sånn at vi har et fjær som ser sånn ut. Og det samme gjør vi da med CDC. Hvis vi da finner CDC som er lang nok. Der var en. CDC er et meget anvendelig materiale til fluebinding. CDC er da et fransk ord som heter ja, hva heter det da? Cœur de canard heter det. Disse to fjæra legger jeg da sammen. Sånn, og så reverserer jeg begge samtidig, eller hver for seg. Det blir kanskje enda mer bedre. Sånn, det er det jeg pleier å gjøre. Men jeg prater meg litt bort her. Sånn. Og så legger vi da rapphøna i bånd. CDC-en på toppen der. Så henter jeg da mitt hemmelige våpen. Det er en litt hard skumgummi-sak som jeg får kjøpt fra vanlig kolonialbutikk. Så presser jeg da de to fjæra ned i den åpningen som jeg da har laget på forhånd. Nå vil ikke den være med, så da får vi ta den en gang til. For det er noen ganger så er denne blokka litt brei, så da må du ha en blokk som er passe. Sånn, en gang til. Der kom den. Da ser du at det samler seg. Huker tak i disse her med papirklemma. Og så klipper vi av materialet sånn. Sånn. Da ligger det inne i papirklemma. Så lager vi en løkke med bindetråd. Surrer rundt stammene på de to trådene for å samle spissen til én. Ha på litt dubbingvoks der hvor vi skal ha materialet inn. Sånn. Hekter da på dubbing twisteren. Det er et meget anvendelig verktøy. Legger da dette materialet inn i løkka. Sånn som det. Og så tvinner vi dette her rundt. Så det blir rett og slett et hackle fiber ut av det. Sånn. Og så
surer vi dette her fast til kroppen. Og bygger da opp en fin base med hår og kropp samtidig. Bytter litt plass her, og så fester dette her fast til kroken. Eller flua, eller hva man skal kalle det. Klipper av. Sånn. Kaster på gulvet til bjørn. Og tar et par ekstra suringer. Som dere ser nå, så ser dere at de bakre beina her blir like lange som kroppen, og det er som regel så lange bein denne flua har. Så skal vi lage en vinge. Da bruker vi altså hønesadler. Og jeg bruker da helst de som er litt sånn spettete. Hoffmann, eller Whiting som det heter nå, har kommet med en veldig fin serie på sånne hønesadler, og de er så fine at jeg tør nesten ikke bruke dem. Men jeg så noen på fluefiskemessen borte i Sverige, og de var veldig bra. Jeg fjerner da mesteparten av det som er loddent. Så tar jeg fram teipen. Det er da en Scott Crystal. For dem som er veldig avhengig av å vite navn på sånne ting. Det er en teip som er veldig solid, veldig hard, altså seig. Og sånne ting. Så da tar vi en sånn bit. Fester vi da litt statisk, skal vi se fjæra. Fjæra flytter seg litt under operasjonen her. Fester den midt på. Klemmer den fast. Sånn. Og så bretter vi da den teipen langs med hackelstammen, eller fjærstammen. Så du får et sånt opplevelse som det. Så bruker vi da en vingebrenner. Den ser sånn ut. Den legger vi da kant i kant med den hackelstammen, og så klipper vi, eller bruker som jeg normalt pleier, det er å bruke en skalpell. Men den skalpellen ligger da ikke her hos meg, så den får vi da ikke brukt. Vi klipper det grøvste vekk med en gang. Sånn. Og så tar vi lighteren. Og så brenner vi da overskytende materiale vekk. Da blir alle vinger like lange. Så tar vi da vingen ut ifra vingebrenneren. Og da ser du allerede nå at dette blir et fantastisk produkt. Så klipper vi et lite hakk, så vi får dratt av teipen sånn. Og da vil du se det at den vingen er bare helt, helt rå. De fleste som har sett den i virkeligheten, de sier det samme som fisken, at den der må jeg bare ha. Sånn. Fester inn vingen. Kraftige suringer foran. Og så tar vi noen løsere bakover. Sånn for at vingen skal da ligge pent bakover. Sånn. Da blir dette her helt knæsj. Kutter av det som ikke skal være med. Sånn. Så kommer da turen til selve hovedbeina på flua. Da bruker jeg altså rådyr. Rådyr er et veldig anvendelig materiale. Hvis dere venter for lenge på høsten eller vinteren og skyter rådyret, så blir håret av mye lengre og mye kraftigere. Så den her er vel sånn ifra august, september, kanskje oktober. Jeg er ikke sikker på at august er lovlig, men det kan på denne skytes noe rådyr da også. Men vi tar i hvert fall en liten bunt med rådyrhår. Ups. Sånn. Samler dem, og så stikker vi dem da opp i en hairstacker. Hårsamler, eller hårstaker, eller hva du måtte ønske da. Så dunker vi den enten i bordet eller i kneet sånn. For da samler alle håret seg til en lik lengde. Tar tak i tuppene sånn. Setter det på plass.
kløpper av det vi ikke har bruk for. For da blir disse tuppene her like jevne. Bruker da den gode papirklemmen. Og så legger vi dem sånn, og så åpner vi papirklemmen noen ganger, og så ser du håret sprer seg utover papirklemmen. Så lar vi ligge der, så lager vi en løkke nok en gang. Jeg er veldig glad i løkker. Kanskje ikke løkkefotball, men i hvert fall løkker til fluebinding er jeg veldig glad i. Sånn. Ta på litt voks. Der hvor materialet skal være. Sånn. Og så tar vi dubbingtvisteren. Hekter inn på den. Inn i materialet der vi har voksa. Lokker igjen. Og slipper opp. Vi prøver da å lage beina bak litt lengre enn de fremmere. Så da dytter vi de nærmere løkkesentrumet sånn. Så tar vi saksa og så kløpper langs med tråden. Det er om å gjøre ikke ha for mye skjelving, fyllesjuk eller Parkinson er ikke å anbefale. Men man lærer å leve med det også. Så spinner vi denne her rundt og lager en flott, flott, flott sak. Så tar jeg en hackletang. Jeg synes det er mye bedre å surre med hackletanga enn med den dubbingtvisteren. Da har jeg litt mer kontroll. Så begynner jeg å surre helt bak på vingen der. Sånn, og så bretter vi håret til siden, sånn. Og helt fram til krokøyet. Før vi avslutter. Bytter noen plasser sånn, så vi får festet tråden ordentlig. Sånn som det. Den kommer litt langt fram, så vi bare dytter litt fram. Vi får jukse litt, som hun Espelie har gjort i alle år. Sånn. Kløpper av den duppeditten der. Husk på å ta alle sånne ting. Lager et pent hode. Før vi til slutt da tar og rett og slett lager en VIP-finish-knute, altså en avslutningsknute som holder da så å si så lenge flua holder. Det hender dem løsner, men da har flua fisket så bra, så det er ingen fare om det løsner litt underveis. Mange ganger så er det sånn at det slitte fluer fisker bedre enn helt ferske fine fluer. Men det er bare sånn hender, altså. Sånn, da var det to ganger. Så klepper vi av, eller skjærer tråden av. Sånn. Da skal vi ta rett og slett bare og frisere den litt med meget slitt tannbørste, den jeg brukte siden 70-tallet. Så nå er det ikke så rare busta igjen på den. Så da tar vi også friserer litt til, og da tar vi og legger flua på ryggen. Ikke frua på ryggen, men vi legger flua på ryggen. Og kløpper da under, så vi får flua nærmest mulig vannfilmen, for vårflua ligger veldig langt nedpå. Sånn. Da har vi laget en Tangens Tape Caddis, eller AHT Tape Caddis. Og det er flue som rett og slett fisker meget bra, og er rett og slett en dødelig sak for fisken. Ok, da tror jeg vi er ferdige. Takk for en hyggelig dag.